Hallo i tuben. Dette er Adrian. Kanalen heter Game Guiders, og vi er ved mission nummer 9. Shogun Showdown. Ganske langt mission, og til dels utfordrende. En del ting en må passe på. Det første vi gjør, er å ikke løpe her. Bare sånn småløping går an, men ikke løp for mye, for da vil de vaktene snu seg og se det, og komme etter det. Ok, første vi gjør nå er å få oss en disguise. Han her er en perfekt kandidat til det. Så bare venter jeg til han snudde ryggen til meg. Så ringer mobiltelefonen. Den tror jeg... Ja, han ringer meg opp igjen. Ok, bare gå... Ikke gå på plankene, gå på de bjelkene du ser på bakken, for det er det som knirker det, og da hører han det. Så du ser, når jeg går bak han nå, så går jeg på de der store bjelkene, for da knirker det, så ja. Jeg har nevnt det, så trenger jeg ikke nevne en gang til. Ja, så gjør jeg klar Firewire-en, sånn som det, og grunnen til det er fordi at han har lengre reach, så jeg slipper å gå ut på plankene før jeg får tak i han. Hvis jeg tar kniven, så... kan jeg risikere at det begynner å knirke og greier før jeg kommer frem til han. Så tar vi tøyet, og så skal vi gjemme han, og vi må gjemme han inne i her, i det rommet her, fordi at det kommer vakter på slutten, og når du skal til exiten, så kan du risikere at du får vakter som følger etter deg. Og da er det dumt at han ligger der han ligger. Ok, så skal vi få tak i et keycard som ligger her. Og her kan det også være en vakt som mediterer og diverse, så du må være litt obs på det. Så er det bare å løpe forbi her. Det er en vakt her og en vakt i dette rommet, men de er veldig lett å gå forbi. Her, og så har vi da keycarden vi bruker til å deaktivere den lasergriden her. Og så tar vi med oss bomb remote. Og... bomb. Og så skal vi på utsida og plante bomber på helikopteret som man skal stikke av i. Du kan også bruke det helikopteret til å stikke av i selv, men det er ikke å anbefale, da det er ikke en veldig god måte å gjøre det på. For vi vil bruke det helikopteret som et mordvåpen. Så det vi gjør da, vi skal plante bomber i helikopteret. Og her kan det være litt tricky, fordi du må passe på at ingen ser deg når du planter den. Så vær obs på det. Du kan plante den på enten på venstre side eller høyre side, så det kommer litt an på vaktene hen. Men bare passe på at ingen ser deg når du gjør det. Ja, så er det bare å ikke løpe for mye her, det liker de ikke. De kan begynne å følge etter deg også hvis de blir for mistenksomme. Så da må du bare liksom gå vekk fra dem, på en måte. Så har vi jo keycardet, så er det bare å deactivate laser. Og så er det bare å gå fort, for det er to vakter her, en på høyre og en på venstre side, du ser der. Så er det bare å gå gjennom veldig fort. Ikke linger about for lenge. Så er det en vakt her nede også. Nå er vi på vei ned for å hente guidance system som vi trenger, som er en del av missionet. Og han her er litt sånn jævlig å gå forbi, men det går greit. Du må bare gå rett forbi han. Fordi han gjør en hand gesture på at du, her har ikke du noe å gjøre, liksom. Sånn, så har vi den. Så her må vi ut samme veien da. Og da er det bare å labbe forbi som om ingenting har skjedd. Ikke se på meg, helt vanlig, helt vanlig. Ikke noe skummelt med meg. Så er det bare å... Nå skal vi opp i... Ja, hva er det andre? Tredje etasje, er det? Vi skal i hvert fall opp og lure Hayamoto til å prøve å stikke av. Sånn som vi gjorde litt i Mission... Var det Mission 10? Plutonium Runs Loose i Hitman Codename 47. Da vi fikk han til å prøve å stikke av, så tog vi livet av han da. Men denne gangen skal vi få han til å prøve å stikke av i et helikopter. Og så blåser vi han til himmels når han er kommet dit. Det er mye bedre det. Ja, nå ser du, nå følger han vakta faktisk etter meg, for han ble veldig mistenksom på meg. Men så lenge du liksom småløper og sånn, løper, går, løper, går, løper, går, så kan du liksom komme deg vekk fra han. Og så plukker vi opp dette nydelige ancient weapon her, Katana Sword. Det er et veldig kult våpen å ha i samlinga.
Det er gøy å bare ta en mission en gang, og bare ta med deg den og hakke folk i biter. Litt morsomt. Bare pass på at du holster den, og så skal vi opp og trykke på en alarmknapp for å få Hayamoto til å stikke av. Pass på den vakta her. Bare lab forbi han. Han kan være litt hvor som helst her oppe, så bare vær litt obs på det. Og så skal vi trykke på alarmknappen, og guards have been warned, security has been tightened. Og nå er det bare å komme seg vekk så fort du kan. For det kommer mye vakter opp hit etter hvert, så er det bare, du må selvfølgelig labbe litt også da, så ikke de vakterne klikker på deg. Nå ser du, Hayamoto has been alarmed, Hayamoto is fleeing, perfekt. Så det er bare å løpe det du kan, og så, ja, nå kommer du jo, nå ser du vakten kommer, så må du bare labbe helt casual. Hei, hei, ikke noe farlig med. Det går ut med et samuraisverd, men, ja da. Sånn, og så må vi gjennom her, og da er det bare å gå fort som faen, holdt jeg på å si. Trykk knappen og gå ut med en gang. Noen ganger følger de etter deg, noen ganger ikke. Nå var jeg heldig, de følger ikke etter meg. Så går jeg på bjelkene så jeg ikke skal knirke, det er bare sånn safety precaution. Ja, da ser jeg at de ikke følger etter meg, og da kan jeg egentlig bare begynne å løpe mot exit. Og nå skal vi gjøre litt det vi gjorde i mission nummer 6, var det det? Ja. Det er når vi har tracking Hayamoto etter det missionet. Da vi stiller oss med exiten og venter på target. Gjør klar bomb remote, og her må du vente i hvert fall et par-tre minutter før han kommer. Her er det greit å ha en stoppeklokke faktisk, fordi hvis du venter for lenge med å trykke på knappen, så går det galt. Så du må liksom time det sånn cirka etter du hører helikopterlyden, at helikopter startet, så er det 16 sekunder fra da, eller si, ok, 15 sekunder fra da, så må du trykke på knappen. Venter du for lenge, så er det mission failure. Venter du for kort, så får du en alarm med en gang du trykker på knappen. Og da rekker du ikke å løpe ut. Så er det bare å vente, og så med en gang du trykker på knappen, så er det bare å løpe ut av exiten, og da får du salt assassin. Ok, da er vi kommet til, da er det mission 10 neste. Poster det så fort er det klart. Vi høres. Ha det godt.